dere sammen, velkommen tilbake til en ny video. Jeg spurte dere på Instagram hva dere ville se på YouTube denne uka, og veldig mange sa at de ville se tanker om våre trender, våre farger, hva jeg synes er viktig, eller hva jeg kommer til å ha i skapet denne våren. Så jeg tenkte å lage en video med mine 7 vårtrender, som du kan bruke allerede nå, og som, ikke mine 7 vårtrender, med 7 vårtrender som jeg liker veldig godt, som jeg kommer til å ha i mitt klesskap, og som du kan bruke allerede nå. Om dere liker denne videoen, gi den gjerne en tommel opp, så vet jeg at dere synes det er gøy å få vite om trender og sånt for sesongene, og ja, litt mine tanker om det. Og kommenter gjerne under om det er noen av trendene dere kommer til å bruke selv. Jeg står nå inne i klesrommet mitt, det er litt sånn rote og mørkt bak meg, men jeg tenkte at det passer fint, for da kan jeg på en måte dra frem ting litt enklere for å vise dere i løpet av videoen. Vi kan starte med den første trenden som jeg tenker på allerede, og det er perler og hårspenner. Gjerne de to i kombinasjon, men perler i ører, sånn på øredobber, og sånne hengende perler, og sånn, det er også veldig, veldig moderne. Men så er hårspenner, som jeg har snakket om en million ganger allerede, og da særlig perler på hårspenner, veldig, veldig trendy. Jeg har jo på meg en versjon her, som jeg på en måte har en til av også, som jeg liker å bruke sammen. Og så har jeg også de her små her, og jeg har også en litt større. Jeg har skrevet et innlegg på bloggen om hårspenner, så jeg kan linke til det under om dere har lyst til å titte litt mer på noen av mine favoritter akkurat nå. Men der snakker jeg om hårspenner og hvorfor jeg liker det så godt, og hvorfor tydeligvis alle andre liker det. Hårspenner, og særlig perler, er en trend jeg ser at er veldig stor denne våren og sommeren, og som du absolutt kan begynne å bruke nå. Det gjelder også egentlig perler på vesker og sånne ting, sånn som jeg har jo perler på denne veska fra Shrimps. Jeg har også sett på en veldig kul veske i perler fra Nelly, men den er utsolgt, tror jeg, akkurat nå. Men det er også en stor trend, både her på vesker, på sko som detaljer, som hårspenner og som øredobber eller smykker, for eksempel. Trend nummer 2, som jeg også liker veldig, veldig godt, er antrekk som er fullt head-to-toe beige, eller head-to-toe hvit. Jeg tok de i samme kategori fordi jeg føler at de er litt like. Beige og hvit er jo ganske liksom lignende toner, og jeg føler at beige og hvit også er veldig fint sammen og kan mikse sammen, men head-to-toe i beige eller hvit er veldig, veldig moderne, og er veldig fint å bruke allerede nå. Jeg har nesten det i dag, men her er hvit jeans, også en genser med litt andre farger på. Jeg har også en veldig kul lindress her fra Kapal, som er en sånn beige, ja, beige lys, lys beige, sånn linfarge. Den er super, super fin, og den gleder jeg meg veldig til å bruke fremover. Kanskje ikke helt enda. Kanskje med en hel genser under og et par boots, så kan den nok være kul. Men sånt her, eller for eksempel bare en hvit strikk med en hvit bukse og en kul hvit veske til. I love it. Og jeg har allerede brukt head to toe. Beklager, det henger ned. Head to toe hvit flere ganger. Dyreprint, vi kan jo ikke glemme dyreprint. Det har jo vært moderne ganske lenge allerede. Både leopardprint og snakeprint. Og også egentlig sånn zebraprint og sånne ting. Jeg liker de her to best. Snake og Leo, altså. Og jeg har faktisk ganske mye annet i det også. Jeg har flere sånne leopardtopper. Jeg har skjørt, jeg har jakker, ja. Det er en superfin trend, som også er veldig, veldig fin sammen med beige og hvitt og mange av de andre trendene som er nå. Den her er superfin og veldig fin også å bruke nå fremover, når det ikke, fortsatt ikke er vår, men det ikke er liksom for kaldt ute heller. Den her kan du på en måte style med en svart jeans for eksempel, og et par svarte boots, eller med et snakeprint shirt i samme type. Den her er jo superfin for å bare sprite opp et helt basic antrekk i helt nude, eller helt beige, eller helt hvitt, eller helt svart. Så dyreprint kommer nok ikke til å gå med stemmen første. Trend nummer 4 er selvfølgelig pasteller. Jeg har jo på meg litt pastellfarger her allerede. Jeg elsker jo pasteller, men det vet dere jo veldig godt. Fargene som synes litt ekstra mye denne våren er lavendelfarge. Som denne dressen fra Kapal. Og en sånn dus blå. Nå har jeg faktisk ikke på meg den fargen, og klarer ikke å spotte noe, jo. Og mer sånn dus blå farge. Det er også selvfølgelig mye rosa alltid, det er mye lysegult, det er liksom pasteller generelt. Men særlig lavendelilla er en farge jeg ser masse av denne våren. Så pasteller kan du helt fint fortsette å bruke, og det er jo litt sånn groundbreaking pasteller for vår. Ja, det kommer alltid tilbake.
Neste er en trend jeg liker veldig godt, som er polka dots. Her for eksempel har jeg en veldig fin polka dot bluse fra Big Book, som jeg også har i denne fargen. Litt forskjellige prikker der. Men det er også veldig, veldig fine mønstre, synes jeg. Både på kjørt og enkle topper. Og det er også et mønster som på en måte kommer igjen veldig, veldig mye fremover, og som også har vært en liten periode. Mix av ulike print er også en kjempestor trend. Det er ikke noe jeg er så stor fan av, eller kommer til å bruke så mye, tror jeg. Men mixing av på en måte blomstermønster med kanskje striper og sånne ting. Nå har jeg ikke noen eksempler å vise frem her nå. Tror jeg, nei. Men det er ekstremt mange som er ekstremt flinke på å mixe print der ute, og du skal ikke se bort fra at jeg kanskje prøver meg på det i løpet av våren, men jeg kjenner at den er litt mer dristig for min del. Men det er en superstor trend, og der får du inn både blomsterprint, du kan få inn striper, alt det er veldig populært. Du kan få inn dyreprint med andre, altså mixet og matchet med hverandre. Så det er en veldig stor trend i år. Den siste trenden jeg vil snakke om er color blocking. Som dere jo kanskje allerede har fått med dere, så er neon en veldig stor trend i år også. Det er ikke en trend jeg kommer til å bi meg så veldig mye ut på, men color blocking er vel noe jeg kanskje kan bevege meg til. Altså de litt sterkere fargene med matcha med hverandre. Ikke liksom gult og grønt og sånne ting. Men jeg kan godt se for meg å ha et ganske knallrosa kjørt, med kanskje en litt kul annen farge rosa overdel. Kanskje en, ja, prøve å ha litt ulike farger med hverandre. Men for min del så blir det nok mer color blocking i form av pasteller. Og lysere, dusere farger enn neonfarger. Her hadde jeg heller ikke noe særlig å vise dere. Det var 7 trender som er enkle å bruke nå fremover. Og så håper jeg dere likte videoen. Gi den gjerne tommel opp om du gjorde det, og kommenter gjerne under hvilken trend du ser for deg du kommer til å bruke fremover, og du kommer til å bi deg litt ut på å teste. Jeg håper du likte videoen. Tusen takk for at du så på. Jeg håper jeg ser deg i neste video. Ha det!